våken hver natt. Jeg har en snorkende trubadur over meg som har fant ut at han hadde et orkester, et fantastisk orkester i kroppen sin. Og så var det veldig rart med de køyesengene, for hver gang han snudde seg, rører jo hele på seg. Så jeg ble sånn riskorn i en marrakass. Jeg lå sånn, hele natten. Kompani Lauritzen ruller og går på TV 2, og hver eneste uke så er det dessverre noen som må pakke sekken og stikke hjem, og denne uken så var det deg, Margrethe. Og det var så trist, when you try your best, but you don't succeed. Altså, du er jo så herlig vimset, du kalte Fenriken for fernet til meg. Ja, det mitt favorittklipp så langt i Kompani Lauritzen, begge sesongene faktisk. Ja, det er det. Ja, det var rart, altså. Drikker du? Vet du hva, jeg tror jeg kanskje ikke har drukket fernet på 18 år, liksom. Jeg jobbet i bar en gang, da drakk jeg fernet. Men så hvorfor det ordet ble kastet ut av munnen min, det vet jeg ikke. Men det var jo ganske likt Fenrik da. Ja, det er jo det. Så, hvis det er noe trøst, så trodde Vita Wanda i fjor at han het, at Fenrik var et navn. Så det tar litt tid for folk. Jeg vet, jeg så det, jeg synes det var veldig gøy. Apropos at du er så herlig vimsete, vi skal ta og se litt på din reise i Kompani Lauritzen. Må du huske at de står bakover og fryser? Ja, 3, 2, 1, go! Ja. Kom igjen! Ja da! Hopp! Ja, skal vi se. Ok. Jo da, unnskyld, jeg gjør det nå. Ja. Siste mulighet. Ja da. 3, 2, 1, go! Kan du telle en gang til, så er det siste gang, Lita. Det er siste. Okay. Siste telling! 3, 2, 1, go! Jeg håper det. Nei, å herregud. Rød! Jep. Hvor er våpenet ditt? Våpenet er... Oi, oi, oi. Så du la fra deg våpenet og gikk og forlot våpenet ditt? Ja. Hva sa jeg i morges? Det skal vi aldri gjøre. Nettopp. Du får nå utlevert en Furu 16, helt til du har bevist at du kan håndtere et våpen, så må du gå med denne. Takk, kaptein. Vær så god, Rød. Det er det, ikke sant? Det er akkurat det. Det er det jeg er helt håpløs på. Gjemmer ting, går vekk fra ting, finner ikke ting. Hvor er telefonen? Hvor er nøklene? Jeg klarer å passe på barna mine, da. Det klarer jeg. Kanskje jeg må tenke at våpenet er mitt barn. Rett og slett. Kommandant... Kommandant, du! Kompanjong... Nei. Kompani astronaut. Kompani aspirant 84 Rød lurer på om jeg får lov å øve med ekte våpen, fordi da får jeg litt... Føler jeg at det blir ektefølt. I dag har du vært kommandant, astronaut, og du har Furu 16. Hjelp! Hvordan synes du selv det gikk? Kommandant, kommandjong! Ja, men det er så, det vet jo du alt om. Du var jo med første sesong, og det er jo så mye å holde styr på der. Ikke sant? Du skal jo pakke sekken din hele tiden med sånn akkurat passer i sekken. Du får jo, skulle ikke få inn den glidelåsen på sekken. Nei, du skal holde styr på at alt er riktig, og du skal huske på alle ordene. Og så da plutselig, så disse her kampenjong, hva er kampenjong der da? Kompani, og at det blir astronaut i stedet for aspirant. Jeg føler at det er hjernen min som bare... prøve febrilsk å kaste ut ord, bare prøve å overleve, liksom. Ja. Overleve, for det er så fullt der, det er så mye der. Hvis jeg bare slenger ut etter, så er det sikkert riktig. Ja, begynn på samme bokstav, sett i gang, bam! Nei! En gang til, bam! Det er så mye som skjer der. Og jeg er jo så sliten, jeg er våken hver natt. Jeg har en snorkende trubadur over meg, som har fant ut at han hadde et orkester, et fantastisk orkester i kroppen sin. Men det var litt slitsomt på natten. Ja. Og så var det veldig rart med de køyesengene, for hver gang han snudde seg, rører jo hele på seg. Så jeg ble sånn riskorn i en marrakass. Jeg lå sånn hele natten. Så ja. Så det var mye. Det er mye greier man ikke ser da. Ja. Og så når du da endelig sovner kanskje 1-2-tiden, og så snork klokken 2:30. Da er du i gang liksom. Ja. Så det er så mange ting da som virker. Ja. Men nå har du jo vært en periode i Kompani Lauritzen. Er det noe du, nå som har kommet hjem og kommet tilbake sivil, men kommet tilbake forresten? Jo, takk. Er det noe du savner ved det militære livet?
Ja, det som rart at jeg kom jo inn og følte meg så innmari ikke. Jeg tenkte at det, det noe, masse av dette her vi skal gjøre nå, kan jeg ikke. Jeg synes det litt trist at vi mennesker generelt skal krige mot hverandre. Kan vi ikke være venner? Vi liker ikke krig, det. Nei, men litt sånn her at det kan vi ikke være ordentlig med hverandre og jevne godene i stedet for å bruke alle pengene på å forsvare oss for hverandre. Hvorfor skal det være sånn? Men sånn er det i verden. Og da synes jeg jo at herren er tipptopp, og det er jo utrolig raust menneskesyn, og det er jo veldig sånn fint samhold. Og det samholdet likte jeg så godt. Og så er det noe rart med det, selv om jeg tenker at dette er jeg ikke noe god på, så vil man liksom bli dødsgod på det når man er der inne. Ja. Du vil bare ha det ene skrytet av fenriken, og du vil bare få det til å svinge, da, selv om du egentlig ikke har grunnlag for det. Så da jeg, akkurat da jeg fikk vite, eller da jeg tappte over Ulrike, så ble jeg, så tenkte jeg, ok, ja, jeg er jo egentlig ikke født for å være en soldat, det er greit. Men så kom jeg hjem. Så ble jeg liksom, så ble jeg veldig lei meg, for jeg ville teste meg flere ting, jeg ville være med mer, og det ble rett og slett som sånn Stockholm-syndrom. Jeg følte at det var det, sånn følelse det var, at du vil liksom tilbake til der du egentlig, for egentlig så var det jo kaos, og vi var jo livredde, visste aldri hva vi skulle, det var slitsomt, så skulle orden, og opp og ned følelsesmessig, jeg var livredd, og det var mye greier da, men så... Men det er jo så var det så trygt og godt og fint da. Apropos rampesekken, når du tok din smil, for jeg irriterer meg over de som tok vare på smil lenge. Det må bare ta det først og sist. Gå ut og bære på sjokolade. Vi, både jeg og Håvard, hadde gitt bort smilen vår til en annen. Ga den bort? Til hvem da? Til Bernt. Bernt kommer inn! Så Bernt Hulske, det ser man ikke på TV, altså. Han har vært i godteskuffen til alle de andre deltakerne. Ja, nesten. Men han er beintøft, og han hjelper til mange også. Jeg lurer på mange ganger, han hjalp meg med sekken opp på ryggen, og, ikke sant? Han står på. Ja, så alle har sin... Ja. Og det Håvard og jeg fant etter hvert, når vi gikk opp på rampstreken, var at vi begynte å se... Der er jeg glad for å legge merke til detaljer, for vi begynte å se de røde små bærene, og da var det sånn, oh my god, det er jo tyttebær her. Jeg var litt redd for at det var giftbær, men vi tok sjansen. Så vi tok det, og... Vi begynte å spise tyttebær, og vi fant blåbær noen ganger også, så det ble også kjempefint. Så når han fant, han bare, Margrethe, og så jeg bare, ja. Og så hadde han fire, da var det to til meg, to til han, og så, åh, så kjente du liksom egentlig den beske smaken, men der var det sånn, åh, det bare fyltes med væske i maten i kroppen, så vi overlevde på tyttebær i den turen der, faktisk. Så trengte vi ikke smil. Margrethe, det har vært fint å følge deg i reise i Kompani Lauritsen. Takk for at du kom til oss og besøkte oss. Jo, tusen takk for at jeg fikk komme.